I denne filmen skal vi se på momskoder og fokusere på inngående momskode for lavsats. Hvis vi går inn på alle innstillinger, regnskap og momskoder, MVR-koder, så ser vi at vi har noen momskoder her allerede. Og siden vi skal ha en som er inngående for lavsats, dvs. 8% per dags dato, så kan man enten klikke her på opprett MVR-kode og fylle ut ulike felter, eller kopiere en lignende momskode, for eksempel den her, som er inngående 15%, så kan man bare redigere feltene. Type er jo inngående, sats er lavsats, koden den kan man endre til 108, 1 står for inngående, 08 står for satsen. På samme måte kan man enkelt endre navnet og satsprosenten. Og motkonto for inngående lavsats, det er 2712, inngående merverdiavgift, lavsats. Når vi lagrer den, så har vi fått vår nye momskode for lavsats. Lurer du på noe annet rundt momskoder og økonomikk, klikk på hjelp, og du vil komme til Ecopedia.